Andrew Thomas sin forelesning i historie og filosofi på VG2 i uke 46. I dag skal vi snakke litt om Augustin, som hadde en enorm innflytelse på middelalderens kristendom og middelalderens filosofi. Og vi kommer til å studere han i mange forskjellige kontekster, ikke minst som en kilde til filosofien som kommer etter middelalderen. Så det er lurt å kunne en del om Augustin, fordi han er en av skikkelsene som peker både fremover mot middelalderen og opplysningstida, men også bakover mot platonsk filosofi og Platon og Sokrates. Vi begynner selvfølgelig med litt bakgrunn, som vanlig. Han var født i 354 i vår tids regning, og døde i 430. Og i den forstand så sier vi at han levde i senantikken, eventuelt begynnelsen på middelalderen. Han kom fra Nord-Afrika, var en afrikansk filosof. Og selv om han reiste til Roma og Milan i en periode, så er det i Afrika han brukte mesteparten av sitt liv. På den tida så var Nord-Afrika på en måte Romas brødkurve. Hvis vi ser på Middelhavet, så er faktisk Nord-Afrika mye tettere opp til Italia enn for eksempel Hellas på mange måter. Og det hadde alltid vært tette forbindelser mellom Roma og Nord-Afrika. Så det var ikke så langt unna, det var ikke så eksotisk å være afrikansk filosof på den tida. Men han snakket til en viss grad med en afrikansk dialekt, som han nevner et par ganger i prekenene sine. Og han var ganske klar over sin egen afrikanske identitet, så det er ikke så uvanlig å kalle han for en afrikansk filosof. Vi må huske på alle de tingene som skjedde i bakgrunnen i hans tid. Nikea, den nikenske trosbekjennelsen, hadde forenet kirken i Konstantius sin tid, Konstantins tid, i 325. Antonius den store, som grunnla klosterbevegelsen, han hadde dødd i 356, bare 2 år etter at Augustin er født. Og så har vi et århundre av kristendommens utvikling. I 392, når Augustin er, 38 år, så er kristendommen erklært som statsreligion av Theodosius. Men i Augustins første år, fra 355 til 360, så er det et stort avvik, eller et stort unntak, i Julianus sin tid som keiser. Julianus er den store romerske keiseren som prøver å tilbakestille klokka og gå tilbake til romersk hedensk religion. Det er og var alltid en litt umulig oppgave, men selve oppgaven å tale hedendommens sak i en kristen verden satte veldig mange spor, og vi ser en fortelling om nettopp Julianus i Ibsens bok Kaiseren og Galileen. Og så i 410, det er da Alarik ødelegger Roma, og i 429, like før Augustin dør, så overtar vandalene, en barbariske stamme, Nord-Afrika, og de ødelegger store deler av det, og det er på en måte begynnelsen på slutten for nordafrikansk romersk sivilisasjon. Augustin selv kommer fra en ganske middelklassisk bakgrunn. Hans far var decurion, en middelklasses statsansatt. Ikke de store ambisjonene, men de satser på hans utdanning, og det hadde alt å si i denne perioden. Vi vet veldig mye om Augustins barndom, mye mer enn om folk flests barndom, faktisk. Det er få i antikken som tegner et bilde av sin egen barndom, men det gjør Augustin i sin autobiografiske verke Bekjennelser, og det er noen som bruker det som en viktig kilde til hvordan barn
faktisk hadde det i antikken. Men når man leser boka, så er det fullt av antagelser fra en voksen mann, så det er ikke sikkert det er av noen historisk verdi. Han sier sånne ting som, det er så voksne, si ting, og så bevege seg mot den tingen. Da skjønte jeg at det var ordet for den tingen. Det er neppe særlig troverdig. Her er det ganske tydelig at Augustin prøver å utvikle en type språkfilosofi, heller enn å beskrive barndommen sin. Men som litterært uttrykk satte Augustin dype spor i europeisk kunst og litteratur. Han snakker for eksempel om sin skolegang og hvordan han hatet å lære seg gresk, fordi i Nord-Afrika så var det absolutt latin som var språket. Og han ble slått av sin lærer, og han hatet læreren som tvang ham til å lære seg gresk. Og på den måten så kan vi høre gjenklang av dette i Kielland, Alexander Kiellands bok Gift, om Marius som hatet å lære seg latin. Bare at Gift har satt et ironisk vri på tema, fordi latin var jo Augustins yndlingsspråk. Han snakker også om sine egne synder, så klart med en bok som heter Bekjennelser, så skulle det bare mangle. Og gir oss et eksempel av at han sammen med sine venner stjal en masse pærer fra en nabo, bare for spenningens skyld. Ikke var de sultne, de skjønte at det var forbudt, men de stjal dem allikevel for moros skyld. Og da ser vi på en måte en omskrivning av beretningen om Edens hage. Bare nok en utgave av Edens hage som europeisk historie gjør om og om igjen av den. Noen av de siste ser vi i Munchs egen kunst, som vi ser her. Noen vil reagere til noen av historiene som Augustin gir oss i boka Bekjennelser, med en sånn too much information, Augustin. Men husk at dette er en filosofisk øvelse i antikken, at man skal fortelle alt til en veileder for å tvinge sitt liv på nye veier. Det er bare at nå er veilederen Gud, og de nye veiene handler ikke om politikk, men om kjærlighet for sin nabo. Augustins mamma er en veldig sterk skikkelse i bekjennelsene, og hun huskes av den katolske kirken nå dagen etter Augustin, fordi hun heter Monica, og hun er da en berømt helgen hun også. Til hennes skrekk og gru ble egentlig aldri Augustin en god kristen gutt. Han hadde lest for mye for det. Etter Cicero, det å lese det nye testamentet som grus i munnen for den store rektoren. Augustin hadde både stilistiske og saklige problemer med kristendommens Gud, som ble sinnet på Israel, som angret på at han hadde skapt mennesket, og som oppførte seg som en sjalu elsker. Augustin leste da noen viktige retoriske klassikere, og lærte seg litt filosofi gjennom de, og dermed måtte han kaste kristendommen. Han falt fort inn i armene til den eksotiske religionen til en fyr som heter Mani, og religionen heter dermed manikeisme. Nå er Mani et typisk eksempel på nøyaktig hvor globalisert det romerske riket hadde blitt i senantikken. Han var en persisk religiøs leder, som også var misfornøyd med kristendommens mytiske fortellinger om Gud. Antageligvis var han påvirket av den iranske religionen zoroastrianisme, og Mani lærte om en verden skapt av minst to guddommelige prinsipp. Den gode som skapte alt som er godt, og ikke minst sjelen, og den onde som skapte lidelse, det kroppslige og alt som ondt er. Mytene var sammensatte, og dette her var en veldig grov oppsummering. Og ritualene innebar visst å besøke en liten gruppe utvalgte manikere, som frigjorde små atomer sjel fra det kroppslige verden ved å meditere og spise agurk. Her har vi elementer både fra noen av de mer eksotiske delene av kristendommen fra senantikken, samt kritikken av tradisjonelle gudene og praksiser fra Østen. Og dermed kan vi godt si at han drar fra både kristendommen, gammel filosofi og østlig religiøsitet. I moderne tid har historikere funnet den mest omfattende dokumentasjonen om manikeisme, ikke i Nord-Afrika eller Roma, der Augustin dyrket religion, men på grensen til Kina. Mani og hans religion reiste langt.
Men Augustin ble aldri en av de utvalgte. Han besøkte dem gjerne, men han var fortsatt litt for opptatt av det kroppslige, og hadde allerede begynt å stifte en familie. Manikærene klarte å gi ham en måte til å holde sammen fortellingene fra antikken, i tillegg til et høyt gudsideal, men han ble aldri en ekspert manikærer. Det virker veldig rart å ha en såpass eksotisk religion og i en forfølgelsestid og fortsatt kunne være vellykket. Men det var ikke uvanlig med hemmelige religioner på dette tidspunktet. Og vi må huske at vi snakker om perioden mellom da kristendommen ble lov, og den perioden da kristendommen ble påbudt. Så det er ikke påbudt enda, ikke før 392. Så det var veldig mange manikærer rundt med gode stillinger, og de hjalp Augustin framover med sin egen karriere. Hedningene hjalp til også, bare for å holde de kristne ut fra innflytelsesrike stillinger i nærheten av den kristne keiseren. Det viser seg at det prosjektet ikke var særlig vellykka, fordi som sagt i 392 så ble det påbudt med kristendom. Etter hvert dro Augustin fra Nord-Afrika til Roma, og så oppover mot Milan, fordi keiseren hadde flyttet bort fra Roma tidligere i århundret. Og der tok han en stilling som keiserens fremste taler. Selv om han hadde ydmyke kår, så var det mulig gjennom utdanning på denne perioden å oppnå en enorm klasseskifte. Og der traff han en del forskjellige innflytelsesrike mennesker som bidro til hans filosofiske utvikling i tillegg til hans karrieremessige. Noen av dem oversatte nye platonske bøker, noen drev med banebrytende tolkninger av de kristne skriftene. Han forteller for eksempel om den gangen han besøkte Ambrosius av Milan, biskopen som hadde tvunget keiseren til å angre på sin slakt av en flokk ubevæpnede borgere og bekjenne sine synder til sin biskop. Augustin, da han besøkte ham, turde ikke avbryte biskopen, fordi den siste satt og leste i en bok uten å snakke høyt. Men dette med å lese stille, det var helt nytt, både for Augustin og for folk flest på denne perioden. Etter hvert ble Augustin overtalt til kristendommen av en rekke ting. Og de tre viktigste påvirkningsfaktorene var platonisme, og platonistene kom med et svar til ondskapens problem, nemlig at all ondskap er bare mangel på ting. Mangel på helbredelse, mangel på orden, mangel på beredskap eller moralitet. Og derfor er ikke ondskap forårsaket av en skaper. Men så var det ørkenfedrene, fortellinger fra øst om den nystiftede klosterbevegelsen hadde flommet inn i Vesten. Og de viste Augustin at det går an å leve radikalt annerledes og ikke la seg overvelde av bysamfunnets normalitet. Og så ikke minst Ambrosius og hans nytolkning av Bibelen, som viser at Bibelen faktisk har en poetisk struktur, bare ikke en som man forventer. Særlig Paulus sine brev var imponerende på den måten. Og dermed måtte Augustin innrømme at Gud var Gud, og Jesus hadde lagt krav på hans liv, og han klarte ikke å bare gjøre ting halvveis. Augustin forlot sin stilling hos keiseren og trakk seg tilbake. Etter hvert ble hans klostervirksomhet en naturlig utvikling av hans pedagogiske virksomhet, og han samlet folk rundt seg, og folk sendte sine unge lovende kristne menn til Augustin til utdanning og kristen filosofisk utvikling. Og da var det bare en naturlig trinn, og han reiste tilbake til Nord-Afrika, slo seg ned i Tagaste, der han hadde vokst opp, og den store katastrofen inntraff den dagen han besøkte en kirke i Hippo Regius, kystbyen i Nord-Afrika, og der ble han kapra og tvungen til å bli biskopen i byen. Og da han ble hyllet til biskop av menneskene, så gråt han fordi han hadde så lyst til å trekke seg tilbake og leve det kontemplative livet til munken. Nå ble han tvungen inn i det aktive livet,
Og det følte han seg ikke særlig klar for. La oss se litt mer på hans tankegang. Platon nøt et veldig godt rykte i antikken. Akademiet hadde gjort det bra, og selv om det ikke var en institusjon på ett sted lenger, og hadde ikke vært for en god stund nå, var det fortsatt folk som var medlemmer, og til og med noen som ledet, men de var spredt over hele Middelhavet. Og nyplatonister som Plotinus og Porfyrus hadde pustet nytt liv inn i programmet til Platon, med sin filosofi som til oss virker utrolig religiøs. Jamfør forelesningen om filosofiske skoler. Augustins forfatterskap er enormt, og jeg kan ikke oppsummere den i denne forelesningen. Men ofte hører vi ganske tydelig at han besøker viktige tema i Platons teori, og han gir dem et kristent vri. Et eksempel kan være hans syn på kunnskap. I Platons dialog Menon argumenterte Sokrates mot ideen om at vi lærer kunnskap fra andre, ved at han lot en slave oppdage på en måte matematiske ferdigheter, uten at han hjelper ham med noe annet enn spørsmål. Og på lik måte har Augustin en dialog med sin sønn Adeodatus, der han argumenterer at vi ofte lærer oss ved å se på ting, men at selv når vi hører på undervisning, så lærer vi oss bare at læreren mener dette. Det er vi selv som bestemmer oss om å si at han har rett, eller i noen tilfeller, læreren har ikke rett. Det vil si at det er vi som anerkjenner eller ikke anerkjenner læreren, dermed er det alltid vi som lærer, det er vi som har kontroll over hva vi lærer og hva vi ikke lærer. På mange måter kan vi si at læring er en ensom aktivitet for Augustin, akkurat sånn som bønn. Og gitt at Platons erindringsteori om at all kunnskap bare er hukommelse, er bare usannsynlig for Augustin, fordi hukommelsen simpelthen føles annerledes enn læring, så påstår Augustin at når vi lærer, er det Kristus, vår lærer, som gir oss ideene våre internt, og særlig når vi snur oss mot ham. Her kan du se at alle trinnene var like Platons teori, men konklusjonen ble kristendommen heller enn platonisme. Historikere pleier å si at Augustin døpte Platon. Et annet sted vi ser Augustins forhold til Platon er i hans Augustins politiske filosofi, som vi finner særlig i boka om Guds stat, som er skrevet som en reaksjon til at goten Alaric raste Roma i 410, og på en måte innførte middelalderen. Og det er den begivenheten som vi ser fremstilt i dette bildet her. Augustin tar utgangspunkt i bok 19 i boka om Guds stat, i det at fred oppnås ved en balanse mellom byens krefter, mellom kropp og sjel, og en balansegang alltid mellom to eller tre flere elementer. Og her hører vi gjenklang fra Platons teori om staten og om sjelen, der man har flere deler, arbeidere, soldater, ledere, men rettferdig oppnås bare ved en balanse mellom den. Men Augustin videreutvikler argumentet. Dersom byens balanse skal tjene overlevelse, mat, opphold, klær, så kommer det alltid til å være basert på en konkurranse om begrensede midler. Og hvis vi setter punktum der, så blir det aldri fred. Det blir bare splittelse og krig. Men dersom byen forenes ikke bare av et slit etter og et søken etter overlevelse, men også etter noe uendelig, en søken etter det uendelige, les Gud, da forenes de om det essensielle, og de går i samme retning, uten konkurranse med hverandre. I og med når ressursen nettopp er uendelig, så er det ikke konkurranse om det. I praksis betyr dette at det finnes to typer menneskelig samhold, eller to byer, ifølge Augustin. Den jordiske byen sørger for overlevelse, og den er viktig for menneskers overlevelse. Men den guddommelige byen sørger for menneskets sjelelige funksjon, les filosofi, kultur, tilbedelse, kunst. Og den byen er ordnet etter kjærlighet for det ultimate målet i livet, og kjærlighet for andre som deler det målet.
Og jeg vil si mener da at vi kan faktisk forenes om det målet. Og poenget er at når vi reiser mot det målet, så blir vi til et folk. Og han har sterke kritikker mot romernes første forsøk på å lage et demokrati. Fordi han sier at man aldri egentlig har laget en rettferdig demokrati, fordi stemmeretten er begrenset, og folk utøver makt over hverandre. I hvert fall, denne oppfatningen av politisk virkelighet setter opp kontrasten mellom det kirkelige og det verdslige for resten av middelalderen. Og stort sett all politisk teori før Machiavelli og renessansen er bare fotnoter til Augustin. Dermed er det et par ting å huske om denne boka, fordi den blir avgjørende for middelalderen. Det første, disse byene er egentlig ulike måter til å forholde seg til hverandre. De er ikke to forskjellige steder. Augustin prøver ikke å si at for eksempel Roma er Guds by, og Paris er ikke Guds by. Det er to måter til å være samfunn. Det andre er, det verdslige er helt nødvendig her. Han prøver ikke å erstatte det verdslige. Det er bare at den ikke er tilstrekkelig. Nødvendig, men ikke tilstrekkelig. Og det verdslige er bare i motsetning til det guddommelige, dersom den tar i bruk ugyldige midler, som for eksempel overtro, uetisk makt, og et slit etter et søken etter herredømme. Og i den forstand så var han helt tolerant og aksepterende over de aller største og viktigste delene av det romerske samfunnet, bortsett fra når de ber folk om å tilbe guder som simpelthen ikke finnes. Og her må vi huske at Augustin regner med keiseren som en av de gudene som ikke finnes. Så Augustin prøver faktisk, Augustins religiøse by innebærer en type sekularisering av den verdslige byen. Fordi den verdslige politikken skal ikke være religiøs. Og det var delvis derfor de første kristne ofte ble kalt for ateister i antikken, nettopp fordi de ikke anerkjente keiserens gud som guddommelige. Ok, det tredje er at kirken er ikke nødvendigvis den guddommelige byen, men forskjellen går på hva du elsker, Gud og religiøs fellesskap, eller makt og herredømme. Men det kan godt være medlemmer i kirken som fortsatt søker etter makt og herredømme, og dermed ikke er en del av Guds by. Så, de er ikke geografiske byer, det verdslige er helt nødvendig, og kirken er ikke nødvendigvis Guds by. Augustin var uheldig med sine lesere. Det er nok de færreste av dem som tok disse siste poengene til hjertet. Og spørsmålet gjennom store deler av middelalderen var heller om paven eller keiseren får lov til å herske med den andre. En verden som Augustin hørte til overlevde uansett ikke lenge. I 429 ble hele hans del av Nord-Afrika oversvømmet av barbariske herrer, og han døde i 430. Etter å ha telt opp og revidert alle bøkene han som han hadde skrevet i en egen bok som han la til på slutten. Han i 430, i sommeren, stengte han seg inn i sitt rom med salmene om anger og bot. Og mens voldelige menn sto ved porten til hans elskede bispesete, reagerte han ikke med en ny skikk bok om politikk, men med ordene «Min lovbrudd kjenner jeg, min synd står alltid for meg».